Vår neste gjest er en artist og låtskriver i verdensklasse. Han har skrevet hits for seg selv og for superstjerner som Beyoncé, Lionel Richie og Chris Brown. Denne høsten så deler han sine erfaringer som en av mentorene i The Voice. Her er Espen Lind! Vi valgte å dekorere studio litt ekstra før du kom. Det var veldig fint. Det setter jeg pris på. Men vi feiget ut av den konkurransen fordi vi følte oss litt gamle. Kunne du stått lenge på huet, eller? Ja, som dere så er jeg for gammel til å holde på med den slags. Men jeg var ganske god i min ungdom. Ja. I gamle dager. Men, er du sånn, er du stresset på at du begynner å bli gammel? Det høres ut som vi er flere hundre år. Velkommen til seniorsenkeren. Nei, jeg setter pris på å bli eldre. Jeg venter på gråstenk i tinningen. Jeg ser frem til at jeg kan bli sånn sølvrev. Ja. Okay. Jeg hørte noen saying, eller et slags ordtak i går, om at hvis du våkner opp når du er over 50 en dag, og ikke har vondt noe sted, da er du død. Du er jo mentor i The Voice, ja. Og snart begynner finalerunden. Nå er det bare gode folk igjen. Ja. Og du må fortsatt velge blant deltakerne dine. Ja, det stemmer det. Er du redd for å velge feil, eller? Nei, altså, egentlig ikke. Nei, The Voice handler om musikk, og i musikk så handler det om smak. Og jeg er veldig trygg på min egen smak. Jeg er trygg på at jeg liker det jeg liker. Og min egen smak har liksom alltid vært barometret for hva jeg holder på med. Så at de valgene jeg tar er basert kun på det jeg genuint føler der og da. Og det er et sykt høyt nivå på det. Ja, det er det. Du synger jo helt sykt bra. Ja. Men Espen, da du startet karrieren din, ja. Da hadde jo du rastafletter. Det stemmer. Det er jo et vanvittig fint bilde her. Hun da er nydelig. Ja. Men hva har de betydd for karrieren din, flettene der? Nei, og du kan si at det bildet der er fra 1995, da jeg slapp den første platen min. Og forhistorien er jo at i de 10 årene før det så hadde jeg prøvd å få platekontrakt. Jeg hadde prøvd å slå igjennom som artist, men hadde kun møtt stengte dører hos plateselskapene. Så etter 10 år så bestemte jeg meg for at nå skal jeg faen meg ikke være anonym lenger. Skal jeg gjøre et eller annet for å skille meg ut. Så da var det på med hvite og svarte flette. Det er mulig at jeg overkompenserte litt i gang, da. Men jeg fikk i hvert fall platekontrakten et halvt år etter at jeg fikk de fløten. Ja, se der. Det funker. Men den første platen, du slo ikke ordentlig gjennom da? Den første var den andre du slo gjennom. Du, jeg slo tvert imot. Den første platen var en gedigen fiasko. Ja. Ja, den kom ut og solgte ingenting. Jeg var helt sikker på at jeg skulle bli superstjerne. Men den kom ut og ble møtt med øredøvende likegyldighet fra publikum. Men den andre ble ikke det. Men jeg vet at det er en låt som holdt på å ikke bli med på den platen der. Ja, det stemmer. Altså, jeg har jo en av mine mentorer, er en fyr som heter Petter Skingså, som er direktør i Universal. Han signet meg i 1995. Jeg ga ut den første platen som solgte ingenting. Så tok han meg inn på kontoret, og så sier han, slapp av, hvis vi lager en plate til, ta og trekk pusten, og så går du i studio, så skriver du et knippe låter, og så lager vi Espen Lind album nummer 2. Mm. Så gjorde jeg det, jeg dro i studio og skrev 10 låter som jeg syntes var veldig bra. Og i tillegg til de 10, så hadde jeg en låt, liksom pianoballade, som jeg hadde satt og klimpret litt på, som jeg syntes var litt sånn halsvett selv. Jeg tenkte, faen, dette er ikke noe for meg, men kanskje noen andre artister der ute kan covere den. Så jeg spilte inn de 10 gode låtene på en CD, og så la jeg denne ekstra låta helt til slutt, og så sendte jeg CD-en til plateselskapet, til direktøren, og så sier jeg, her er nye plata mi. Dette er dritbra låta. Så la jeg på en låt helt til slutt, som du kanskje kan finne til, gi til en annen artist. Så ringte han dagen etterpå, og sier jeg, har du hørt låtene? Ja, sånn, jeg har hørt dem. Jeg liker ingen av dem, utenom den helt siste. Hvis du gir bort den, så er du tjukk i hodet. Det er en sånn låt som kickstarter hele karrieren din. Og da satt jeg der og tenkte at okay, nå har jeg suttet i 12 år og prøvd å slå igjennom og få en karriere, og kun basert på å følge mine egne råd. Jeg hadde aldri tatt imot råd fra utsida, og beviselig ikke kommet noen steder. Så jeg tenkte at for en gang skyld skal jeg prøve å høre på noen andre. Så hørte jeg på han da, og den låten er den som heter When Susanna Cries, som endte opp med å bli nytt. Så
Hadde det ikke vært for at jeg da for første gang i mitt liv tok imot råd fra andre, så hadde jeg sannsynligvis ikke sittet her i dag. Det er du som har den der, altså. Den er veldig... Åh, den er fin! Den er fin, altså. When Susanna cries, she cries a rainstorm, she cries a river, she cries a underground. Sånt er aldri flaut. Nei, jeg er 100% komfort. Jeg ser det. Men det vises så gøy. Et utrolig behagelig øyeblikk. Altså, du begynte jo ekstremt tidlig å være opptatt av musikk. Jeg vil ha et bilde av deg her. Som, har vi flere bilder? Det må være din første gitar. Nå kan vi få sånn. Det er koselig, det er koselig. Ja. Men så, er det første gitaren din? Ja, det der tror jeg faktisk er min første gitar. Ja. Hvor mange gitarer har du egentlig? Jeg er ikke helt sikker her, men det er en del. Sånn, kom igjen, nå er det guilty pleasure time her. Jeg vet ikke, kanskje sånn, rundt 50, kanskje. Ja, du er glad å spille gitar. Ja, jeg lager plater, vet du. De har litt forskjellig lyd alle sammen. Men er du sånn som drar fram gitaren på narspill og sånt? Nei, jeg prøver i det lengste å unngå det. Jeg, sånn som må, jeg liker å tro at jeg har relativt grei sosial intelligens. Så jeg er ikke han som melder seg først til Nashville Duty. Men hvis noen spør sånn pent, og kan du ikke spille? Du kan jo spille da, kom igjen da, spille altså, litt da. Det hender at hvis jeg blir overtalt, så hender det at jeg kan ta en låt eller to. Men jeg prøver i det aller, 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 aller lengste å ikke dra mine egne låter. Det er ikke han som kommer på fest. Hva er det du som har den der? When Susanna cries, she cries a rainstorm, she cries a river, she cries a hole in the ground. Oh, jeg liker det her, det er så gøy. Ja, men vi snakket om det, så blir ikke barn med den låta, så blir det aldri barn. Du! Det kan jeg si deg. Jeg kjøpte en ny bil for noen år siden. Da fikk jeg 50 000 i avslag, fordi den bilselgeren hadde laget eldste sønnen sin til den låta. Yes. Det er bra. The Voice fortsetter jo neste uke, men dere har siste sending neste tirsdag. Ja, og da er det en UNICEF-spesialsending. Da skal vi... To timer med live-sending, og om å gjøre å skaffe så mange fadere som vi kan. Ja, for det i fjor... Så var det sånn som at hvis dere skaffet 2500 fadere, ja. Så skulle... Ja, hva skjedde da? Bare fortell litt om det. Det var et vendepunkt i livet mitt, ja. For å si det mildt. Da ble jeg preget for livet. Nei, greien var at da skulle jeg da tatoveres. Og det har jeg for så vidt sagt ja til. Jeg har gitt en liten spot bak på leggen. Og var Bård som skulle bestemme hva det skulle være? Ja, Bård og Magnus og Kalle. Nei, ja, Bård og Magnus skulle bestemme. Hva er det styggeste vi kan gi han? Ja. Ok, jo, hva ble det? Se her nå. Kan vi få et nærbilde av dette? Yes! Oi. Jeg må si. Kom og ta på han. Ja. Jeg må si det her. Jeg synes det er veldig gøy å tenke på at du står ved siden av Jimmy Fallon med revekostyme, og så har du logoen vår på leggen, som de elsker å tenke på. Hvor god idé synes du det var sånn etter det ble en realitet? Nei, altså, jeg var ikke... Nei, jeg vet ikke. Der og da så jeg jo veldig humoren i det, da. Jeg synes jo det var morsomt, jeg var på en måte. Og så gir denne live-stemningen seg. Ja, fordi... Nei, det var jo helt greit. Og så er greiene med den leggen, sant? Jeg ser jo alle leggen. Mindre gjør noe veldig spesielt. Men når du var i shorts om sommeren... Ja, det var det, sant? Og så reiste jeg på ferie litt etterpå. Jeg tok meg shorts, og så tenkte jeg, for helvete, hva er det jeg holder på med? Og vi gleder oss også. Du blir ut så 60-65, da han blir litt skrumpete, hvor det bare står svel med tarral. Svel med tarral. Tusen takk for at du kom, alle sammen. Espen Lind, Vegard og Bård, hvis dere kunne navnet dere.